God dagen alle sammen. Velkommen til ny vika, nye forelesninger, nye muligheter. Først litt info om eksamensoppgave. Jeg har fått spørsmål om å dele eksamensoppgave for tidligere år. Nå har jeg lagt ut eksamensoppgaven fra 2018 på Canvas. Det ligger under filer. Og katalogen eksamensoppgave, tror jeg. Svar på oppgaven kommer senere. Jeg lurer på, kanskje jeg bruker noen oppgaven også i arbeidskravet. Så jeg må legge til litt flere spørsmål på. Men de har jo god tid på arbeidskravet. Jeg tror det var 15. november, var ikke det? Sette. Over til dagens tema. Jeg bare få stilt skjermen her. Slik. Og så skal jeg jo få opp chatten til at jeg ser hva de eventuelle spørsmål de måtte ha. Også at endring av bitcoin, altså hvordan skjer endringer i bitcoin, som vi med et fint ord kan kalle governance, altså bitcoin-styring. Vi var vel inne på det forrige gang, og vi var inne på selv på det med forgreininger, så altså en viktig del av styringssystemet, om vi vil. Og vi skal inn på, igjen på bitcoins energibruk. Vi skal også snakke om konsensusmetoder, så selvsagt en viktig del av bitcoin og blokkjedestyring. Ja, det er det som da står under punkt 10 og 11. Vi skal se på åpne og lukke blokkjeder. Ja, og vi kommer inn om det her med on and off chain, altså lagdeling i bitcoin spesielt. Så litt repetisjon og litt nytt. Ja. Når det gjelder den siste delen, energibruken i bitcoin, så anbefaler jeg alle å lese Kjell Inge Røkke sitt brev til Aker-aksjonærene fra mars i år. Jeg har lagt det opp så pensum også, så det er absolutt anbefalt lesing. Gir et interessant innblikk i hvordan en av de største industriforetakene her til lands, og han som da kontrollerer mesteparten. Hvordan han tenker rundt særlig bitcoin da, det er bitcoin han og Aker har konsentrert aktiviteten om. Den er interessant av flere grunner, ikke minst fordi han kommer til dette ifra å ha egentlig tatt avstand fra bitcoin utifra de samme argumenter som jeg har hørt mange ganger og som jeg ser stadig vekk i media. Men for da litt mer først tilbake litt om til forgreininger, så er en voldsomt viktig del av styringen av bitcoin og blockchain-teknologi. Altså det er en viktig del av åpen programvare, vil jeg si. Det er et helt generelt fenomen, en helt generell utfordring i åpen programvare. I lukka proprietært programvare så er det jo en organisasjon, stort sett firma, som bestemmer utviklingen, og da er det så regel ikke splittelser i programvare. Det sier seg på en måte selv. Utviklingsretningen blir bestemt internt. Det kan sikkert være uenighet blant utviklere og innad i selskapet, men utad så er det en retning. Men åpne system, altså open source program med åpen kjeldekode,
Her er det jo fritt fram for alle å endre koden. Litt et lisens, det er jo ulike typer åpne lisenser også, men i det store hele så er det fritt fram å laste ned og gjøre endringer i programvaren. Dermed så åpner det for ulike varianter og programvaren. Dette er jo, ser vi jo blant annet i Linux og det mest kjente Unix-operativsystemet. Et utall ulike varianter av Linux som har splittet av i gjennom de siste 20-25 årene. Så kan jeg si, vi har en kjerne og felles ting, men også mye som da ikke er likt, og som da er inkompatibelt med de ulike variantene. I et blockchain-system så er dette litt mer alvorlig, som vi sa på, fordi en splittelse her, nå snakker jeg også om åpne blockchain-løsninger. En hard forgreining, hard splitting, altså det heter hard fork på engelsk, skaper rett og slett en ny blockchain, en ny valuta også. Dermed får det store konsekvenser. Og jeg husker kanskje at en mjuk forgreining, soft fork, det er en innstramming av reglene, og en hard forgreining, det er utving, slakking av reglene, eventuelt nye regler. Kanskje ikke helt intuitivt, men vi tenker over det, så gir det mening likevel. Vi så et eksempel med Bitcoin, så da hadde en splittelse i august 2017, der vi fikk fortsettelsen av Bitcoin, vil jeg si, i Bitcoin Core, og vi fikk den nye blockchain og den nye valutaen Bitcoin Cash. Og den splittet jo igjen senere, et år etterpå, i Bitcoin SV. I grunn, det var mye rot og tull i den det som opprinnelig og splittet ut som Bitcoin Cash. Men interessant her i kryptovaluta-sammenheng er at hvis du eide Bitcoin før splittelsen, og for så vidt det samme med andre kryptovaluta, så går det gjennom samme splittelse da, så får du plutselig samme beholdning og på den nye forgreiningen. Du får altså to, i dette tilfellet to Bitcoin-beholdninger. En Bitcoin Core, en Bitcoin Cash. Fordi du hadde en Bitcoin. Og det er jo fordi de to blockchain, de har felles historie før 1. august. Og her må vi huske på, som vi da lærte sist, voldsomt forsiktig når slike ting skjer. Fordi du kan risikere å bruke feil type bitcoin. Det som da heter et replay-angrep. Og det beste rådet er, sitt stilt i båten. Ikke foreta deg noe. Det er det i hvert fall det tryggeste. Vi nevnte vel også The DAO. Så det var et spesielt prosjekt i Ethereum 2016. Ja, spørsmålet her om vi kan forklare nærmere. Og spørsmålet er da, er det forgreiningen som er problematisk? Ja. En forgreining er jo egentlig en forandring i konsensusreglene, altså i protokollen som ligger til grunn for hele systemet. Når vi gjør forandringer i Bitcoin, vi stort sett snakker om, og hvis vi gjør endringer i Bitcoin-protokollen, så da er basisprogramvaren, så blir det en type endring som kan være
bakoverkompatibel, altså i form av en soft fork. Den kan også være en type som ikke er bakoverkompatibel, altså en hard fork. Du gjør en endring som innfører nye regler i programvaren. Og hvis du gjør det, så enten prøve å tvinge alle over på den nye programvaren for å unngå splittelse. Hvis ikke det går, så ender det opp med to blokkjeder, to ulike kryptovaluta. Slik som skjedde i Bitcoin, slik som også skjedde i Ethereum. Ja, Håkon sier at det mener ikke rett å si at Bitcoin splitter i Bitcoin Core og Bitcoin Cash. Nei, jeg vil jo si slik som figuren her viser, så jo Bitcoin Core den opprinnelige Bitcoin-protokollen og blockchain. Bitcoin Cash innførte en endring i protokollen som ikke var bakoverkompatibel. De øker blokkstørrelsen fra 1 megabyte til 8 megabyte. Og dermed så brøt de med tidligere konsensusregler. De utvider reglene, apropos utviding av reglene, innstramming av reglene, utviding av reglene, hard fork, innstramming, soft fork. Bitcoin Core, altså grunnen til at jeg bruker Bitcoin Core og Bitcoin her, er at programvare og protokollen heter jo Bitcoin. I grunnen bare Bitcoin fram til denne splittelsen. Og først etterpå for å gjøre et klarere skille. Det er jo så mange som bruker Bitcoin-navnet, dessverre. Så var det bestemt at den opprinnelige Bitcoin, den originale Bitcoin om du vil, skal hete Bitcoin Core. Og det navnet kom etter splittelsen. Ja, hvorfor skal man være forsiktig med å bruke, altså forsiktig med å gjøre transaksjoner da, etter en slik splittelse? Altså vi har her en bitcoin før splittelsen. Etter 1. august så sitter du med en bitcoin på den opprinnelige bitcoin, altså bitcoin core. Du sitter også med en bitcoin cash. Og hvis du nå gjør en transaksjon på en bitcoin. La oss si at du selger en bitcoin, og du vil jo selvsagt selge da, eller du overfører til noen, du vil jo selvsagt selge den som er mest verdifull. Altså, tanken din er jo for eksempel å løse inn en bitcoin som har størst verdi. Og nå husker jeg ikke akkurat vekslingskursen på det tidspunktet, men Bitcoin, altså i form av Bitcoin Core, var jo atskillig mer verdt enn Bitcoin Cash. Så hvis du gjorde da en transaksjon, og det var ikke lagt inn beskyttelse mot det som heter replay, så jeg ikke har noe godt norsk ord for, så kunne du rett og slett risikert at det var Bitcoin Cash. Den ene Bitcoin du hadde før 1. august, den ble solgt. Og så uten at du var klar over det, så ble han solgt som Bitcoin Cash, og ikke som Bitcoin Core. Det viktige, den figuren her, det viktige å forstå her, at når det ser ut som du har fått en Bitcoin på Bitcoin Core, og en Bitcoin på Bitcoin Cash, så er ikke det helt tilfelle. Du må tenke på det så at du ser på den samme Bitcoin her, fra to ulike ståsteder. Du ser Bitcoin med Bitcoin Core-auge, og så ser du Bitcoin også med Bitcoin Cash-auge, eller briller om du vil. Det er på den måten du har to Bitcoin, to ulike Bitcoin. Ikke at de blir overført til de to nye blokkene, eller ikke nye blokkene, men ikke at de blir overført til de nye blokkene. Ja, korrigering her, det er bra. Bitcoin Core stammer fra 2014. Ja, jeg tror ikke det var mye brukt, men det stemmer sikkert. Så takk for den korrigeringen. Ja,
Det var forgreining, og forgreining er ekstremt viktig. Og det er òg veldig viktig at de har klart for dere har mjuk forgreining, konsekvenser når det kommer, hva en må passe på når slike ting skjer. Det er kjernepensum. Og så skal vi snakke litt om en spesiell splittelse i Ethereum-blokkjeden. Det var et prosjekt som heter The DAO, og DAO står for Decentralized Autonomous Organizations, altså desentrale, autonome, altså selvstyrte organisasjoner. Altså en organisasjon som da bare eksisterer på blokkjeden, og som ikke har noen eiere, som er autonom. Mottoet og slagordet for den type organisasjoner og for prosjektet er at code is law, altså programkoden er lov, er reglene, altså ingenting annet enn programkoden gjelder. Det er på en måte mottoet her, vi skal se at det da kan ha dramatiske følger. Uansett, det var altså en smart kontrakt utformet som en desentral autonom organisasjon. Og forretningsideen var et autonomt investeringsselskap. De som investerte i The DAO, de skulle da være med og styre, de skulle stemme over ulike investeringsforslag, hvor de midlene som ble samlet inn skulle brukes til. Og brukerne, eller investorene, de betalte inn til denne smartkontrakten. De samlet ganske mye penger. I 2016 12,7 millioner eter, den gangen verdt ca. 150 millioner dollar, altså rundt 1 milliard norske kroner. Så i dagens verdi er mer enn 40 milliarder norske kroner. Nei, 40, mer enn 40 milliarder dollar. Det ser jo litt om kursøken i Ethereum. Men uansett, det var til og i 2016 var det et store summer. Smartkontrakten hadde en feil, og den ble utnyttet av en hacker, som vi sier. Vet ikke hvem som står bak her. Og den hackeren, han tappet fondet for rundt en tredjedel av samlet etersaldo. Tilsvarende i dagens verdi 14 milliarder dollar, men du må se på verdien i 2016 da, ca. 15 millioner dollar. Ganske betydelig. Nå var det slik at den smartkontrakten gjorde at vedkommende ikke kunne bruke, veksle om eller bruke det i eteren direkte. Det var lagt inn en slags forsinkelse, tror jeg, 30 dager. Slik at Ethereum-miljøet hadde da mulighet til å kunne diskutere hva skal vi gjøre nå. Skal vi rulle tilbake transaksjonen, gå tilbake til late som ingenting har skjedd, rett og slett. Og så gjøre om blokkjeden, gjøre om de transaksjonene som har vært etter denne hendingen. Eller skal vi holde på prinsippet om at blockchain er uforanderlige, altså immutable? Det var en stor diskusjon sommeren 2016. Det enda med at flertallet, og da kan vi si alt mye om måten det ble avgjort på, og absolutt, fordi avstemninger på nettet er jo ikke akkurat voldsomt holdbare, altså det er vanskelige ting å holde avstemninger på nettet. Men uansett da, et flertall mente at de skulle gjøre om dette her. Gå tilbake, late som dette ikke hadde skjedd. Og det er klart, det problematiske her er flere ting, sant? Det problematiske her er at de som da til slutt tok den beslutningen, de hadde også investert i dette prosjektet, sant? Så her var det kunne det jo absolutt mistenkes for å ville redde skinnet sitt. Mange ting oppi dette her. Uansett, det ble vedtatt å rulle tilbake. Og vi fikk da, men
Det var et mindretall som mente at dette ikke skulle gjøres, og de holdt fast på det som hadde skjedd. Dermed oppstod det en halvfolk, fordi endringen som ble gjort i Ethereum-programvaren, den var jo ikke tilbakekompatibel. Vi fikk da to. Vi fikk en forgreining i Ethereum-blokkia, og vi fikk to kryptovaluta, to ether-typer. Vi fikk blokkia som heter Ethereum, som ikke skifta navnet, men som egentlig var den som splitta ut, for den som gjennomførte hardfolken. Og vi fikk Ethereum Classic, så da var en fortsettelse av den opprinnelige Ethereum-blokkia, der hackerangrepet ikke ble gjort om, og hackeren fikk beholde ether som var samla. Interessant ting her er jo, kunne dette skjedd med bitcoin? Her burde jeg ha lagt inn et par, det vi kan kalle hard fork, altså hard forgreining, eller jeg vil heller si endringer i protokollen som ikke har vært bakoverkompatibel. Det er et par tilfeller i bitcoin da dette har skjedd. 2010, da det ble oppdaget en stygg feil i programvaren. Og i 2013, da det var en databaseoppdatering som gikk feil, og da det var en splittelse i bitcoin-blokkia. Begge de to tilfellene var, altså bitcoin var lite på den tiden. Det var de sentrale aktørene kunne raskt bestemme seg for å rette feilen. Dette var rett og slett en feilretting. Begge deler var feilrettinger. Men like fullt da, må likevel kunne kalles hard fork. Så 2013 er den siste gang det har skjedd i bitcoin. Og de vet jo ellers at hovedfilosofien i bitcoin er ikke gjøre endringer som ikke er bakoverkompatible, hvis det i hele tatt er mulig. Altså alle endringer skal helst gjennomføres som mjuke forgreininger, soft forks. Ja, det da jeg vil kalle det skandaler, og viste også at Ethereum er atskillig mer sentralisert enn for eksempel bitcoin. Til slutt var det jo Ethereum Foundation, så, eller sentrale personer i Ethereum Foundation, stiftelsen bak Ethereum, som i slutten av oss gjennomførte den endringen. Det er også en ting her at måten Ethereum håndterer valutaen sin på, så da er en kontometode gjør det enklere å gjøre om transaksjoner. Det er vanskeligere i bitcoin på grunn av UTXO-modellen. Så la oss se litt på kontomodell versus UTXO. Og UTXO vet de er unspent transaction output. Så er det metoden bitcoin bruker for å håndtere valutaen. Det er altså ingen, du har ingen bitcoin-konto der det er en saldo, altså en balanse. Den balansen du får fram for eksempel i lommebok som du måtte ha, den er en samling av alle UTXO-er du eier. Eller sagt på en annen måte, alle UTXO-er, altså der du kontrollerer den private nøkkelen. Så i bitcoin-lommebok må rett og slett telle opp alle UTXO-er som hører til en bestemt privat nøkkel. Og da rekner jeg ut hvordan den faktiske beholdningen din, eller saldoen. Den kan være spredt over mange transaksjoner, og kan ligge på mange ulike plasser i blokkia. Det høres på som tungvint ut, men det er ikke så gale som det høres ut da. Det går ganske greit å håndtere det. Kontomodellen er jo enklere å forstå, for den er jo egentlig direkte overførbar fra dagens banksystem. Altså, du har en bankkonto, der har du en saldo. Den blir kontinuerlig oppdatert, pluss minus. Men altså, det er i grunn av bare ett tall, sant?
selv om du har historikken bak likevel. Her er det vist i form av en figur. Da. Altså, ut i XO-modellen, mange uavhengige transaksjoner. Så da henger sammen på sett og vis med at enten så har du en generell privat nøkkel som da kontrollerer deler av dette, eller du har flere lommebøker, sant? Da har du egentlig flere uavhengige UTXO-sett. Kontomodellen er slik sett mye enklere å forstå, for da kan vi i grunn bare tenke av alle bankkonto hvordan fungerer. Fordel og ulempe da. For det er klart disse to modellene har både fordeler og de har noen ulempe. UTXO-modellen. Han er enkel, han er kanskje ikke enkel å forstå, men han er enkel på den måten at slik bitcoin er konstruert, så blir en UTXO, når du bruker den videre i en ny transaksjon, så blir han alltid brukt opp. Og det gjør at det er mindre fare for svindel og type, som vi snakker om med forgreininger, replay. Det blir litt for komplisert å gå inn på hvorfor det er tilfellet, men det jeg kan huske på er det viktige her. Når du bruker en UTXO, altså en ubrukt transaksjonsoutput, så bruker du hele. Du bruker aldri del av den, du bruker alltid hele. Og hvis det er for mye bitcoin i den UTXO-en, så blir det bare vekslepenger tilbake til deg selv i en ny UTXO. Altså, de husker gjennomgangen av bitcoin whitepaper, splitting og kombinering av verdier i bitcoin. Men viktig her, en UTXO, når den blir brukt, så blir alltid hele brukt opp. Så det er en fordel med at transaksjoner enklere kan verifiseres parallelt, skal jeg ikke gå inn på det. Men det er kanskje viktigere, den er bedre for personvernet. Det er lettere å ha bedre personvern med en UTXO-modell enn i en kontomodell. Og ulempen er jo da at den mentalt sett er vanskeligere å forstå for oss. Fordi han bryter litt med måten vi tenker konto, beholdning, pengehåndtering på. Men det er også litt vanskeligere å håndtere smarte kontrakter. Så det er vel også en viktig grunn til at Ethereum har innført kontomodell. Det passer bedre med smarte kontrakter, så det er helt sentralt i Ethereum. Fordelen med kontomodellen, ja, det er jo enkelhet i den forstand at det er enklere å forstå mentalt, men intuitivt forstår med kontomodellen. Jeg trenger ikke forklare det. Jeg tror også det er en fordel at det er mindre problem med støv. Jeg vet ikke om vi har snakket om støv, men støv er bitte små UTXO-er, altså resultatet av gjentatte splittinger av UTXO-er. Hvor du får UTXO-er som er så små, altså i antall bitcoin, eller mer korrekt, i antall satoshis, at det rett og slett ikke lønner seg å bruke de. Definisjonen er vel at gebyret blir høyere enn verdien av UTXO-en, og dermed så blir det veldig gjerne å ta opp plass i UTXO-settet. En ganske stor del av antall transaksjoner i UTXO-settet, altså det samlet settet med ubrukte transaksjonsoutput, stor del av dem er støv. Utgjør ikke mye i verdi, utgjør mye i antall transaksjoner. Dermed så teker det opp ganske stor plass på UTXO-settet, og
Det er viktig fordi for effektiv håndtering av bitcoin-strømming avhenger at UTXO-settet må ha plass i minnet på datamaskiner eller på, i mobilen. Så det har betydning. Nå holder vel ikke mobillommebøker UTXO-settet i minnet, så det er jo først og fremst datamaskiner da, altså PC-er, som må ha plass til UTXO-settet. Vi har en netto versus brutto problematikk og perspektiv. UTXO-settet kan du se på, UTXO-metoden kan du se på så brutto perspektiv. Der alle transaksjoner er på sett og vis individuelle, og det er ikke noen saldo eller samlet, det ligger ikke inne i blockchain noen samlet oversikt. Ethereum og kontometoden er jo da en netto metode der du har en saldo. Bak saldoen så skjuler det seg mange individuelle transaksjoner. Det er lettere å gjøre om Ethereum-transaksjoner på grunn av kontometoden. Så litt om endringer i bitcoin. Hvordan blir endringer i bitcoin-programvare? Og da snakker vi om basisprogramvare, protokollen om vi vil. Den programvare som du laster ned hvis du vil installere, hvis du vil kjøre en full node og laster ned hele blockchain og programvare. Det er endringer i den programvare vi snakker om her. Alle endringer de må beskrives i noe som heter Bitcoin Improvement Proposal, altså endringer i Bitcoin-protokollen. Endringer i Lightning-nettverk, som vi har snakket om Lightning-nettverk, så er et nytt lag oppå eller utenfor Bitcoin-blockchain. Endringer i Lightning-nettverk, de blir ikke beskrivne i BIP. Det er kun protokollen, det er kun endringer i protokollen, basisprogramvare, som blir beskrivne i Bitcoin Improvement Proposal. Figuren her viser prosessen med en BIP, og denne metoden minner jo mye om måten internettprotokollene blir oppdatert på. Vi gjør noe som heter RFC, Request for Comments. Og du har det samme i så å si alle åpne program. Du har sine navn, men i hovedsak er de bygd på samme veilemiddel som opplegg. Endringen du vil ha, så du mener en god idé. Du har en god idé hvordan bitcoin kan bli bedre. I diskusjonen i media og rundt om så ser du at det er mange som har ideer og et eget syn, også gode ideer om hvordan bitcoin kan bli mye bedre. Så forslaget til deg er jo, ok, sett den i. Beskriv ideen din i en Bitcoin Improvement Proposal, det som heter draft her. Og så har du da egentlig fire ulike regler fremover. Endringen kan bli akseptert av Bitcoin-miljøet, etter at den har knadd en del på den. Den kan bli avslått, det er kanskje mer sannsynlig. Den kan også bli trekt tilbake av den som kom med forslaget. Og så kan den også bli på en måte utsatt, og ikke altså, sett på pause. Hvis den blir akseptert, ofte så må du gå flere runder. Jeg minner jo om for eksempel publisering av vitenskapelige artikler. Du kan være heldig å få aksept på første forsøk, men mer vanlig er at du får beskjed om at ok, det er ikke blankt avslag, men du må gjøre ganske store endringer her, for det er en del ting som ikke evaluatoren er fornøyd med. Og når du har gjort det, til slutt så kommer du frem til et endelig forslag.
Så da bli innarbeid i koden. Om vi skal se på, og det er særlig det siste steget her, hvordan skjer da en endring som alle da, til slutt er enige om, hvordan blir han til slutt innført i programvara. De kan se en oversikt over alle bipper, om de vil, på denne linken her. Men den første, både BIP 1 og BIP 2, er jo da en forklaring på hvordan BIP-systemet fungerer. Det kan vi rett og slett lese. For at dette skal gå ifra final til å bli innarbeidet i programvaren, så må graveren signalisere støtte til forslaget. Og det gjør det ved å litt ulike måter, men de signaliserer ved å sette inn en kode eller angi dette i nye blokker. Og den vanlige metoden, den har gått ut på at så mange som 95% av blokken i den siste perioden, altså merk ikke 95% av graveraden, men 95% av blokken i den siste perioden. Og det er en periode mellom justering og vanskegraden, det er 2016-blokket. Altså mer enn 95% må ha signalisert støtte for at forslaget skal bli vedtatt. Kan synes ganske høyt. Vi var vel inne på, når vi snakket om forgreininger sist, så mjuk forgreining, soft fork, hovedfilosofien, hovedmetoden i Bitcoin. Og det gjør at fullnodene kan velge å oppgradere, eller de kan velge å la være. Det er opp til hver enkelt. Ingen tvang, ingen, selvsagt ingen L2-oppgradering, slik vi er vant med i andre system. Nettlesere, Windows, absolutt ikke. Her må du gjøre aktiv oppgradering. Hver fullnode må selv avgjøre, skal jeg oppgradere til nyeste versjonen, eller skal jeg avgjøre? Men vi så også at det er en gruppe som må oppgradere, selv om det er en softfork, og det er graveraden. Fordi hvis ikke, så kan de risikere å lage nye blokker som bryter med de nye reglene, selv om det er en softfork, og dermed så setter de seg selv på sidelinja. Eller, mer alvorlig, de lager en splittelse i nettverket, og vi kan få problemer. Derfor er det viktig at så å si alle graverne signaliserer at de er klare for oppgraderingen. Og her ligger det en liten, jeg vet ikke om det er misforståelse, men et problem da, som kom til syne for fullt i 2017. Vi kommer stadig tilbake til denne her diskusjonen om blokkstørrelse og den dramatikken som var sommeren 2017. Jeg anbefaler ikke, selv om jeg ikke har lagt det opp som pensum, så anbefaler jeg sterkt at de går. Hvis de har tid, så må de prøve å lese noe av det som står da, på BitMEX Research. Der alle kapitler i denne boken, The Block Size War, er lagt ut. De trenger ikke kjøpe boken, det ligger ute alt sammen. Det er også en interessant historie. Forklaring, altså det er noen ganger hva som leder opp til og hva som skjedde i akkurat den situasjonen der. Men den sommeren, og når graveren skulle signalisere støtte for først og fremst denne Segwit-forslaget, så var det såpass tilspisset situasjon i Bitcoins miljø, altså knallharde fronter egentlig. At graveren, signaliseringssystemet slik det opprinnelig var brukt og tenkt og brukt frem til 2017, var ikke noe avstemning. Det var ikke for å ha en avstemning blant graveren. Systemet var tenkt slik at graveren skulle signalisere at de var klare til å ta i bruk en oppgradering som ville komme en viss tid frem i tid.
Ingen avstemning. Men i 2017, på grunn av den spente situasjonen, så ble dette systemet brukt som en slags avstemning. At ulike gravere stemte for eller mot Segwit. Og det ble vanskelig å oppnå 95%, fordi det var så stor spenning i systemet. Helt i starten, før det ble skrevet regler i form av BIP proposal, så styrte stort sett Satoshi Nakamoto dette gjennom å si at på denne den datoen så blir det gjort en endring i Bitcoin-programvaren. Altså det som heter, i systemet heter The Benevolent Dictator, altså den vennlige diktatoren, sant? Det var ikke diskusjoner. Da skjer det en endring, ferdig med det. Men de får tid på det, de får si ifra når det kommer til å skje. Dette gikk jo i starten, og Satoshi Nakamoto nesten var alene med å gjøre endringer i programvaren. Dette kunne jo ikke gå i lengden, og derfor måtte en ha metoder for å håndtere dette. Og den første metoden er beskrevet i BIP-9. Og det er den som sier at 95% av blokken i siste periode må signalisere støtte. Og stort sett så har det vært ett års signaliseringstid, så de har god tid på å gjennomføre endringene. Men som sagt, dramaet med Segwit og blokkstørrelse i 2017 viste svakhet med metoden. Og akkurat i dette tilfellet så ble terskelen i den kompromissforslaget som til slutt gikk gjennom, det ble senket til 75%. Men det ble også lansert en ny måte for å rette på en ny BIP 8, for å rette på problemet med BIP 9. Kanskje litt merkelig at BIP 8 er nyere enn BIP 9, men ja, sikkert han da. BIP 8 er i hovedsak lik BIP 9, med et voldsomt viktig unntak, og det er at den åpner for at hvis det ikke er tilstrekkelig signalisering og en endring, så kan oppgraderingen aktiveres likevel med en såkalt myk forgreining, en soft fork. Så da vil det være en brukerstyrt soft fork. Her er jo en illustrasjon av hva som skjedde i 2017 da. Men altså BIP-9, den vanlige BIP-9-metoden fikk ikke nok støtte, altså 95%. En anonym Bitcoin-bruker lanserte et forslag om en brukerstyrt softfork, mjuk forgreining, user-activated softfork, UASF, gjennom en BIP-148. Den ville da tvinga gravraden til å akseptere Segwit. Og BIP 148 var egentlig en softfork for å aktivere en annen softfork. Så det begynner å bli komplisert her. Men uansett da, BIP 148 var på en måte riset bak speil fra brukerens side, fullnodens side. Hvis ikke gravraden går med på å signalisere støtte til Segwit, så vil fullnoderen som da tar i bruk, laste ned den programvaren med BIP 148 aktivert, de vil da forkaste alle blokker som ikke har signalisert støtte til Segwit. Og på den måten så vil du ha, dette var jo en slags, de kjenner til den her chicken play, eller altså chicken konkurranse, om du vil, der to biler kjører mot hverandre i full fart, og vinneren er den som sist svinger til CS. Det kan jo enda i katastrofe. Dette her var jo også kanskje et opplegg på nesten katastrofe. Det var et kontroversielt forslag, og blant tilhengere
og blant de som ikke ville endre blokkstørrelsen. Fordi de så at dette kunne være ganske farlig. Dette kunne, det var uvisst hvordan dette kunne slå ut. Men til slutt så kom det et kompromissforslag som gjorde at graveren signaliserte nok støtte. Det lå også i det forslaget at noen måneder senere enn innføring av Segwit skulle også blokkstørrelsen kanskje dobles. Og den blokkstørrelsen ble aldri doblet. Jeg tror vi tar en pause der, og så fortsetter vi med den hele lagdelingen av lagdeltarkitekturen i neste time. Ja, da vi forhåpentligvis klare til å ta på siste økt i dag. Vi var kommet til en lagdelt arkitekturen i Bitcoin. Den har vi sett på før, men vi kan gjerne ta den opp, fordi den er ganske grei å ha i minnet når vi tenker på ulike sider av Bitcoin. Vi har snakket en del om basisprogramvare, altså Bitcoin Core, så da er gjeldende Bitcoin version, alltså en full node kör då en Bitcoin full node idag kör Bitcoin Core programvara. Och då kan man säga är det nedersta laget här, alltså det så här kallas basisarkitektur. Så innehåller alla nödvändiga grundläggande ting för att få Bitcoin att fungera. Men den innehåller också alltså node till node nätverk med routing, blockchain lagring, hela allt det här som jag gått igenom, konsensusreglerna. Och då Bitcoin så den inbyggde valutan. Det är då basis då kan kalla lag 1. Och så kan vi ha flera lag uppå delvis oavhängiga. Jag säger delvis för det är 20 oavhängiga då. Är det uavhängigt så är det att snacka med om i annan blockkedja, men det är delvis uavhängigt. Vi har snackat en god del om Lightning Network, så då är ett betalningssystem. Så man checkar på att det ser det samma som jag gör. Ja, jag har väl inte delt. Har inte delt här, men. Ja. Okej, okay. Nu ser det förhoppningsvis det samma som jag ser. Det är olika lag i. Vi snackar om Lightning Network, så ett viktigt lag uppå eller utanför huvudblockkedjan. Det är kanske den delen av Bitcoin som är i störst, raskast, mest utveckling, knytt stora förväntningar till detta betalningsnätverket. Så många tror och hoppas är den framtida betalningsmåten för Bitcoin. Och att nu så är det en slags transit. Perioder där det både manglar lite på, det manglar en god del på brukarvänlighet och
det ikke er så sømløst som det vil bli fremover. Men vi ser jo alt store forandringer, for eksempel i Bitcoin-lommebøket, der du får integrert Lightning, og om et år eller to, så tror jeg ikke du trenger å bry deg så mye om hvor måte du bruker Bitcoin på, anten at du ser det mer på hastighet og på gebyr, så vil Lightning-nettverket bli brukt i de fleste tilfeller. Vi har også andre viktige tillegg. Blant annet det som heter sidekjede. Den viktigste her, i øyeblikket i alle fall, er den som heter Liquid. Den henger sammen med, du kan si det er jo også en slags, på sett og vis en slags hard fork av Bitcoin-blockchain. For det er jo i blockchain som springer sett og vis ut av Bitcoin, men som har andre konsensusregler. Det som binder Liquid, altså sidekjeder, til Bitcoin er valutaen. Det er Bitcoin som blir brukt som valuta også på Liquid, men på en litt annen måte, litt lignende måte som Lightning, altså Bitcoin blir reservert, bundet opp mot Liquid valutaen. Så er det andre prosjekt på gang, blant annet smarte kontrakter. I grunn av mange ulike prosjekt, men Lightning Network, Liquid er kanskje de to, i øyeblikket de to mest modne prosjekter, så da er utenfor selve Bitcoin hovedblokksiden. Et lite ord om pensum her, for de er nok mer opptikten av pensum enn jeg er, og det retter de på noe, ikke da. Jeg må bare gjenta igjen, altså forelesningene er det primære. Og hvis de får merke da, så blir gjennomgått i forelesningene, så kan de være ganske trygge på at dette går bra. Men altså, Narayanan-boken er jo lagt opp som pensum, den har et kapittel om plattform, Bitcoin som plattform. Jeg har nok, det er litt foreldet en del av de tingene som står der, så jeg har nok lyst til å legge opp en artikkel som jeg har skrevet sammen med Ari Jansen, som forklarer litt mer denne her deltarkitekturen, og så sammenligner Bitcoin med internett og internettprotokollene, hvordan Bitcoin kan bli en fremtidig infrastruktur. Jeg skal legge ut denne artikkelen, og jeg anbefaler den i stand for egentlig så erstatning for plattformkapitlet i Narayanan-boken. Jeg skal kommentere det, jeg skal gjøre det litt klarere i bokanvast. Så må vi snakke litt om åpne og lukka eller kontrollerte blokkjeder. I åpne blokkjeder, som for eksempel Bitcoin og Ethereum, og for så vidt en rekke andre blokkjeder, de er åpne i alle deler av systemet. I Bitcoin så vil jeg si at du kan bruke Bitcoin, du kan være en fullnode og delta i Bitcoin-nettverket med validering, verifisering, kontroll av hva som foregår. Du kan bruke Bitcoin bare så i en mobilapp hvis du vil da. Du kan delta i gravingen, altså proof of work hvis du vil da. Det er ingen deler av Bitcoin som er lukket for noen grupper eller noen folk. Alt er åpent for den som vil. Og så kan det jo hende at terskelen for å komme i gang med enkelte deler, for eksempel graving, kan være ganske høy. Men der også er det løsninger som åpner opp for mer distribusjon, mer deltaking fra flere. Så det riktige her, alt er åpent. Vi snakker om permissionless, vilkårsløse blokkjeder. Hvis enkelte deler av systemet er lukket,
ikke åpen for alle, så snakker vi om enten lukka eller kontrollerte blockchain, permissioned, som det heter på engelsk. Det en fin rapport fra CoinCenter, så det er en organisasjon som en slags lobbyorganisasjon som jobber for ja, kan man si at man jobber mot uheldig regulering av særlig bitcoin og kryptovaluta. Den fra 2016, men den er ganske, ganske fin. Så forklarer dette om åpne og kontrollerte blockchain. Argumentet for åpne vilkårsløse blockchain er jo at de fremmer innovasjon. Her er jo det beste eksempelet internett selv. Kan se på hvordan innovasjonen internett har skapt ved at det helt åpent. En annen ting er at åpne vilkårsløse blockchain er sensursfrie og har et mål om å være uforanderlige. Det gikk vi jo gjennom The DAO hendingen i Ethereum, så viser at det der med uforanderlighet er jo ikke en absolutt ting. Det er ikke nødvendigvis slik at blockchain er uforanderlige. Det kommer jo an på de som bruker den i systemet. Og brukeren kan bestemme seg for å forandre historikken, som ble gjort i Ethereum. Det kan også skje angrep som forandrer historien. Forandringer kan gjøres på ulike måter. Og så er det noen som tenker at ja, men hvis programkoden er åpen, så er vel da beviset på at du har en fullstendig åpen blockchain. Men slik er det ikke. Vi kan si at åpen kjeldekode, altså open source software, er nødvendig, men ikke tilstrekkelig. For i blockchain, åpen blockchain med en kryptovaluta, så for eksempel Bitcoin eller Ethereum eller liknande, så er det ikke nok at kjeldekoden er åpen. Eksempel på åpne, altså system med åpen kode, men likevel permissioned, så det heter, altså begrenset i enkelte deler, det er jo for eksempel Facebook sitt planlagde Libra eller DM system. Nå har det gått 2 år og ser at det har vært lansert, og fortsatt er det ikke kommet nok system i drift, så vi vet jo ikke helt hva dette blir, om det blir noe helt sikkert, men det er bare et eksempel. En digitale sentralbankpenger kan tenkes til å være basert på åpen programkode. Kanskje, men et slikt system vil også være begrenset i deltakelse. Det vil være kontrollert blockchain i tilfeller basert på blockchain-teknologi. Men for et fullstendig åpen blockchain så er det ikke nødvendig. Så er det ikke tilstrekkelig med åpen kode. Må være åpen på andre måter også. Denne tabellen viser at det er ikke snakk om bare åpen eller lukka, det er åpen lukka på flere nivå. Og hvis vi ser på kolonnen her, så gjelder det read, som da vil være lesetilgang til en blockchain write. Er jo egentlig da å kunne samhandle, altså utføre transaksjoner. Commit vil her si å kunne lagre transaksjoner, altså den jobben som da graverne i Bitcoin gjør sammen med fullnodene som sjekker resultatet. Altså read, write, commit, som vanligvis er brukt i databasesammenheng, gir ikke helt det samme, gir ikke helt, ikke helt gode betegnelser her, men read er altså at blockchain og informasjonen i blockchain er åpen, om den er åpen eller ikke for andre å lese,
write må her forstå også transaksjoner. Altså du kan samhandle med blokkida, sende transaksjoner og commit, altså at du kan lagre. Og første rad her er da public permissionless, altså åpen vilkårsløs blokkida som Bitcoin og Ethereum. Åpen for alle å lese. Vi har jo sett på Bitcoin-blokkida og gjør noen ulike verktøy. Hvem som helst kan bruke Bitcoin til å handle med, hvis de bare skaffer seg en lommebok. Og hvem som helst kan også delta i proof-of-work konsensus-metoden. Grave arbeidet i Bitcoin, og for så vidt Ethereum og enda. Så har vi neste linje, så er det public permission. Altså den er for så vidt åpen i noen aspekt, men likevel lukket eller kontrollert i andre. Og da er åpenheten går på å kunne lese informasjonen for blockchain. Right, så da er transaktør tenker burde være anyone i stedet for authorized participants. Det er altså forvirrende overskriften her, for jeg lurer på om de med right likevel mener lagring av transaksjoner. I så fall er det da bare godkjente deltakere. Jeg tror det er slik vi må tolke dette, men dette er altså forvirrende overskrifter. Men right må vel her oppfattes til å være lagring, altså synonymt med proof of work-jobben i Bitcoin og Ethereum. Commit må da være å kunne samhandle med blockchain. Hvis vi tenker oss at en digital sentralbankpeng er basert på blockchain, så vil den sannsynligvis typisk være public permissioned. Den vil være åpen på alle områder, bortsett fra godkjenning av transaksjoner og den konsensus-delen av systemet. Da vil nok være begrenset til en eller noen få aktører. Eksempelet her, denne figuren er jo da, eller denne tabellen er jo da forsyningskjede. Så har vi en enda mer lukket typen, så da er et konsortium der det meste av aktiviteten er lukket. Og eksempel her er det for eksempel flere banker som går sammen om felles blockchain-løsning for å håndtere transaksjoner både mellom seg og internt. Og den siste varianten her, private permission, altså enterprise blockchain, er jo da fullstendig lukket til innenfor en organisasjon. Da kan det være en bank, så da, for eksempel her er en bank som da har mange filialer eller under avdelinger under kanskje åtte selskap. Egentlig gir en slik den type blockchain gir jo egentlig lite mening da. Altså, hvorfor vil du bruke blockchain hvis du har full kontroll der, hvis det er et selskap som kontrollerer? Da kan du kanskje si om sentralbanker, det gir ikke så mye mening kanskje da, å basere seg på blockchain-teknologi. Viktig her, i åpen blockchain, altså åpen, vilkårsløs, public permissionless, den type blockchain må ha en innebygd valuta for å fungere. I lukka blockchain, kontrollert blockchain, trenger ingen valuta for å fungere. Det er en hovedskille her.
Og valutaen er jo også blokkjeder, den er riktig så incentiv i konsensusmetoden. Det er et par forskere som stilte spørsmål, trenger du virkelig i, eller trenger du i blokkjeder? Det er fra en artikkel i 2018. Og de lager da et flyttskjema, der de forenkler prosessen med å ta stilling til, trenger du virkelig i blokkjeder for det du har tenkt å lage. Og det første spørsmålet de stiller er, trenger du å ta vare på altså, status i systemet, altså do you need to store state? Trenger du ta vare på historikken? Hvis du tenker ikke vanlig databaseteknologi, så er det en teknologi som blir kallet stateless. Altså, en database den blir oppdatert kontinuerlig, og vi tar vanligvis ikke vare på historikken. Selv om det finnes jo selvsagt log-system sånn, som gjør at du kan rulle tilbake transaksjoner. Og på sett og vis må du ta vare på del av historikken, men tilstanden i databasen er jo da sett og vis stateless. Du trenger ikke bry deg om hva som har skjedd for en vika eller et år siden i databasen. Da må du i blokken. Men hvis det er viktig for deg å ta vare på status langt tilbake, så kan svaret være blockchain-teknologi. Og hvis ikke blockchain-teknologi. Er det flere som skal skrive til blockchain? Og så skal det kunne lagre på blockchain. Og hvis ikke det er det, hvis du er alene, har ikke du bruk for det i blockchain. Har du en tiltrudd tredjepart du alltid kan, så alltid er online og så du kan stole på? Og hvis svaret er ja, så har du heller ikke bruk for det i blokkida. Kjenner du alle som skal skrive til blokkida eller ja, utføre transaksjoner og skrive? Hvis svaret er ja, og du stoler på det, er det heller ingen grunn til å bruke i blokkjeden. Hvis du ikke kjenner, hvis deltakerne er ukjente, de som skal skrive til blokkjeden, hvis de er ukjente, hvem som helst kan samhandle, så kan de permissionless, altså vilkårsløst blokkjeden, være svaret. Hvis du ikke kjenner de som skal skrive, men likevel altså public verifiability, altså trenger du en mer offentlig verifisering, trenger du flere verifisere transaksjoner, så kan du ha bruk for det i offentlig, men begrenset blockchain, altså public permission. Og hvis du ikke trenger den verifiseringen av flere deltakere, så kan en privat permission blockchain være svaret. Da denne figuren dette forenkla flyttdiagram, flyttskjema, viser at i mange tilfeller, og jeg vil kanskje si i de fleste tilfeller, så er det kanskje ikke noe behov for å bruke blokkjeder for et eller annet prosjekt, et eller annet som skal utvikles. Det var jo en stund, og det har vel forandret seg litt, men når blockchain-teknologi var på en måte på toppen av hype-kurven, så var jo blockchain svaret på alt.
Og ganske mange feiler prosjekt senere, så blir det ganske klarere for de fleste at blockchain-teknologi ikke den vidundermedisin som mange håper på. Da. Og mange tror jo at dette vil erstatte databaseteknologi fullt og helt omtrent. Slik det ikke. Jeg vil nesten gå så langt og si at blockchain-teknologi uten innebygd kryptovaluta, altså mer eller mindre kontrollerte blockchain. Jeg skal ikke si de unyttige, det skal jeg absolutt ikke si, men det er ganske nisjepregede bruksområder. Og det har vi gått opp for stadig flere. Og jeg tror vi skal rette med at det som er spennende her, og det som er det største potensialet, det er jo det som har sammenheng med kryptovalutaen, altså bitcoin, Ether i Ethereum, men altså det er kryptovalutaen, den muligheten som ligger i den økonomiske biten her, så er det mest interessante. I hvert fall min påstand da. Det helt klart at entusiasmen for blockchain-teknologi, den har avtikket ganske mye, om vi nå er kommet til snart slutten av 2021. Og det er for så vidt en sunn utvikling, sant? Fordi da får vi mer nøkteren syn på dette, og vi ser tydeligere hva denne teknologien kan gi oss, og hva den ikke kan hjelpe oss med. Så må vi snakke litt om konsensusmetode, som er en viktig del av bitcoin, blockchain-styring, og vi snakker om endringer i blockchain. Hovedspørsmålet her er jo, hvis vi tar bort den sentrale autoriteten i et nettverk, står igjen med likeverdige noder. Eller skal vi da bli enige om hva som er rett og feil, eller hva som er tilstanden i nettverket? Og hvordan skal vi da unngå at noen svindler nettverket og rett og slett bruker bitcoin eller annen kryptovaluta? To eller flere ganger. Altså det er dobbeltspending-problemet som har vært et problem i lang, lang tid. Og så bitcoin da til slutt fant en løsning på. Og måten å bli enige om tilstanden i nettverket, det er av konsensusmetoden, sier det. Vi trenger rett og slett en metode for å bli enige, og det heter konsensus. Konsensusmetode. Og konsensus betyr jo enighet. I bitcoin vet jeg at den metoden heter proof of work. Den blir også kallet Nakamoto-konsensus, etter Satoshi Nakamoto. Og dette er det dette som er den reelle innovasjonen i bitcoin. Det var dette som var det genuint nye i bitcoin kom med. Selve hash-metoden brukt i proof of work var kjent fra før. Hash-lenka dokument, om du kaller det blokk eller dokument, det spiller ikke stor rolle. Det var også kjent fra før. Så de vet så var alle element i bitcoin kjent. Ingenting nytt i bitcoin. Annet enn sammensetningen. Og den sammensetningen som da utgjorde proof of work konsensusmetoden, det er da genuint nye i bitcoin. Konsensusmetoder er heller ikke noe nytt innen datavitenskapen. Den første skikkelige drøftingen av det problemet var i en artikkel av Leslie Lamport. Kjent figur i datavitenskapen. Hvis noen av dere har vært borte i
latex redigeringssystem som de utviklet og Leslie Lampert. Men han og et par andre, de skrev en artikkel i 1982 som heter The Byzantine Generalist Problem. Og det var altså historien om noen bysantiske generaler. Og Bysants, da vet de kanskje er Øst-Romerrike, altså etterfølgende Romerrike, slik 300-400 år etter år 0. Dette er en billedgjøring av et problem, et datavitenskapelig problem. Det har ingenting med krigføring og strategi å gjøre slik sett, men det er en måte å billedgjøre problemet på. Og måten de billedgjorde det på var da, tenker jeg, en by som er omringet av bysantiske generaler. Utfordringen er, skal generalene angripe, eller skal de trekke seg tilbake? Koordinert innsats er helt avgjørende for å unngå katastrofe. Altså, generalene som har omringet byen må samhandle, eller så går det galt. De kan kun kommunisere med budbærere, messengers. Og det kan være forrædere blant generalene. Og det kan være andre problemer, slik at kommunikasjonen ikke når fram. Budbærerne kan bli skutt, forsvinne, ja, i ulike måter. Altså, du kan ikke stole på den informasjonen du får. Hvordan skal da generalene bli enige om tilstanden? Altså, de er avhengig av at hvis man går de er ærlige og at de får oppstår konsensus blant dem. Og problemet som de prøvde å illustrere var jo hvordan oppnår du konsensus i et distribuert miljø, slik som dette. Og problemet de prøvde å løse handler jo om kommunikasjon i datasystem. For eksempel kommunikasjon mellom ulike digitale komponenter. Der det kunne være feil på komponentene, sant? De ga feil informasjon, eller de slutta å kommunisere. Det handler altså ikke om generaler og frikaring, det handler om kommunikasjon i IT-system, distribuerte IT-system. Og det var ikke utviklet konsensusmetoder for denne type situasjoner, men viktig er at alle de konsensusmetoderne hadde en ting til felles, og da var at deltakerne var kjente. Og da var det ulike varianter av det som heter Byzantine Fault Tolerance, BFT. Og det er fortsatt i bruk i blockchain-verden i dag, men da i kontrollerte blockchain, altså en blockchain der alle som skal delta i konsensusmetoden er kjente. Og hvis du ikke kjenner deltakerne som skal utføre konsensus, av de som skal bli enige, da, hvis du ikke kjenner deltakerne, så er oppgaven langt, langt vanskeligere. Og det var her Bitcoin kom med en radikal og revolusjonerende løsning, basert på proof of work. Det finnes mange ulike konsensusmetoder. Her har jeg sett opp tre ganske, skal vi si, vanlige eller mye omtalte metoder og enkelte egenskaper ved dem. De to første, proof of work og proof of stake, er såkalt er brukt i åpne system. Når det gjelder proof of stake, så er det en sannhet med modifikasjoner, da, fordi den mest brukte varianten av proof of stake heter delegated proof of stake, og der er de som da til slutt
står for konsensusbiten, er da spesielt utvalgte aktører, slik at det kan minne om disse her kontrollerte, måten de kontrollerte blokkjeden blir styrt på. Så den er litt vanskelig, men Ethereum 2.0, altså den nye versjonen av Ethereum som er under utvikling, den blokkjeden skal baseres på en vi kan kalle ekte proof of stake. Ikke delegated proof of stake, men ekte proof of stake. Og det vil være en åpen konsensusmetode. Så det vil si, hvem som helst kan delta i den forferdelig dårlig norsk staking. Jeg vil si, hvordan skal jeg si det? Altså, delta i konsensusarbeidet, om jeg så vil. Den siste konsensusmetoden, der det står PBFT, det er Practical Byzantine Fault Tolerance. Så det er brukt i lukka blokkjeder. Så spørsmål er konsensusmetoden exogen eller endogen? Det vil si, er konsensusmetoden basert på ting utenfor selve blokkjeden? Eller er det en innebygd mekanisme? Proof of work er basert på en metode som ligger utenfor blokkjeden. Den er basert på bruk av elektrisk kraft til å gjøre berekninger, hash-berekninger. Og det er en prosess som sett og vis bruker ressurser utenfor blokkjedesystemet selv. Proof of stake er en intern eller en endogen metode. De bruker ikke ressurser utenfor selve blokkjedesystemet. De bruker beholdninger over den innebygde kryptovalutaen som utgangspunkt for prosessen. Og det samme gjelder jo også Practical Byzantine Fault Tolerance, altså Byzantine Fault Tolerance-varianter. Så da er jeg i kontrollerte blokkjeder. Grensen da, hvor når begynner det å bli skummelt i slike blokkjeder? Hvor når er det fare for angrep? Og i proof of work og proof of stake, så må minst 50% av aktørene opptre ærlig. I proof of work så vil jeg si minst 50% på reknekraftig i systemet. Altså å bli kallet hash rate. Mer enn 50% må være ærlige aktører, ellers så kan det gå galt. Og det samme i proof of stake, så vidt da. Mer enn 50% av beholdningen må være ærlig her, opptre ærlig. Ellers så kan det også gå galt her. Hvis eierne har mer enn 50% av etterverdiene, for å relatere det til Ethereum, hvis de går sammen og planlegger angrep, så kan det bli trøbbel. Og i byzantinsk feiltoleranse, altså den siste da, så er grensa 33%, altså du må ha 2/3 ærlige aktører. Det er vanligvis ikke et problem, sant? Fordi i slike system så er jo alle deltakerne kjende og godkjende. Så stort sett ikke et problem da, men grensa er lengre der enn de to åpne konsensusmetodene. Til slutt, når vi ser litt mer på energibruken i bitcoin, så er det et av de mest omstridte temaene i bitcoin og i diskusjonen om bitcoin. Ofte ganske følelsesladede diskusjoner. For det er jo klart at bitcoin og proof of work-metoden bruker mye elektrisk kraft. Det er ingen hemmelighet, det er helt klart. Litt uklart hvor mye elektrisk kraft de bruker, men uansett, de bruker mye.
Det er likevel ikke synonymt med enorme utslipp og klimagasser, for det her kommer vi inn på hvilken type energi blir brukt. Det sier en del sammenblanding av de to tingene der. Her i dag er det et prosjekt, vil jeg si, som heter Cambridge Bitcoin Electricity Consumption Index, CBECI, som er referansekilden for energibruk i bitcoin. Det er altså et prosjekt ved Cambridge Center for Alternative Finance. Og de ser hva det står her. Vi kan jo nett ta en kjapp titt på dagens tilstand. Jeg husker kanskje at gjesten vår et par veker tilbake, Kjetil Hove Pettersen, var kritisk til en del av forutsetningene i Cambridge sitt, sin metode. Blant annet mente han at datasentereffektiviteten ikke var, altså at de opererte med litt for høye tall, altså for dårlig effektivitet enn da så da ser jeg tilfeller da. Jeg vet ikke noe om dette, jeg kan ikke noe om dette, men de angir jo et ganske stort spenn her, og det er jo et uttrykk for usikkerheten i tallet, altså det er snakk om en 10-gang fra den minste, altså theoretical lower bound, altså den minste minimumsbruken av energi. Så det er 4,23 gigawatt, og det er jo kontinuerlig effekt, sant? Og hvis vi ser på effekt over tid, så det er oppgitt i terawatt-timer, så er det 38 terawatt-timer. Til sammenligning så er forbruket og elektrisk kraft i Norge mellom 140 og 150 terawatt-timer. De ser det ganske betydelig størrelse. De estimerer at dagens forbruk til proof-of-work i bitcoin vil gi et årlig forbruk på i overkant av 100 terawatt-timer. Og den øvre grensen de opererer med er 2,5 gang den størrelsen igjen. Hvor realistisk det er, det vet ikke jeg. Det var Cambridge, men de åpner metoderne, og sant? Jeg kan gå inn der og se på hvordan de rekner ut disse tallene. Det er et omstritt tema også i norsk politikk, og striden går om særlig bitcoin-graving, eller kryptorelatert aktivitet, men det er et annet ord for bitcoin graving, bitcoin mining egentlig. Det er kun bitcoin som betyr noe. Og striden er om den type aktivitet skal ha redusert elavgift som kan ha i dag, fordi den faller inn under den generelle gruppa med datacenter, så får redusert elavgift. Det er jo en villa politikk fra myndighetene for å stimulere til utbygging av datacenter. Datacenter skal være en vekstnæring i Norge. Det var en NOU for noen år siden som sa litt om regjeringen sine planer på dette området. Det er helt klart villa politikk. Så i stedet for å betale den elavgiften vi, altså jeg og du, de betaler 16,69 øre pluss moms, så betaler kraftkrevende industri 0,546 øre per kilowattime. Og dette er det mange som får mange politikere til å se rett og slett. Regjeringen Solberg prøvde å, eller de foreslo å fjerne elavgiftsrabatten for kryptograving i 2018. Hvor mange kritiske svar, så å si alle svaret i den høringsrunden som følte, var kritiske og eller negative. Og
Til slutt så trekte regjeringen forslaget, og det gjorde de i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett 2020. Og da vil mange si at da var skaden alt skjedd. Fordi, du kan jo også en annen måte høre på, er at de oppnådde det de ville, fordi bitcoin-graving da stoppet omtrent opp over natten når dette var forslaget kom på bordet. Klart at ingen ville gjøre store investeringer med med slikt ytterligere vedtak, fordi strømmen ble for dyr og for mange prosjekt. Men når dette har skjedd en gang, så er det alltid en risiko for at dette kan fort komme tilbake. Og da forslaget har jo kommet frem til nå i forbindelse med valgkampen før valget nå i september. Da det er jo grønne, altså både Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV har vært tydelige på at de vil gjeninnføre da forslaget om full elavgift for kryptorelatert energibruk, altså bitcoin-graving. Så vil jeg vise seg da om dette blir forsøkt gjennomført nok en gang. Ja. Her tenker jeg at en bra voksenopplæring til politikere og for så vidt alle andre, det er Kjell Inge Røkke Aker sitt brev til aksjonærene i mars 2021. Da har jeg lagt ut som pensum, både fordi det er viktig i energidebatten, men det er også viktig for å forstå bitcoin mer generelt, og ikke minst potensialet i bitcoin. Og det er også en fin illustrasjon av en person eller en organisasjon som har gått fra å være skeptisk til bitcoin til å bli overbevist om at bitcoin har et stort potensial. Så, da dokumentet må de lese. Så får vi diskutere litt senere. Jeg tror jeg skal plukke opp at neste time, så vi rekker ikke å gå og gjøre noe brev, men vi skal se nærmere på det i neste time, og det blir jo da kommende fredag. Så til dess, ha en bra vika, og så snakkes vi fredag 8. oktober, er det vel da. Og litt usikker på tidspunkten, det står vel i timeplanen. Då säger jag tack för idag. Ha det.